Hei. Denne videoen har jeg null motivasjon for å lage. Så derfor holder jeg på å lage litt kakao til meg selv som en liten premie for å lage denne her videoen. For jeg har null, absolutt ingenting motivasjon. Men jeg må holde dette gående. Så jeg får denne her Corona Sabor Tradicional fra Colombia. Så vi skal lage colombiansk kakao. Men egentlig så har jeg lyst til å snakke litt mer om motivasjon på denne tida av året. For motivasjon går selvfølgelig opp og ned. Noen perioder er man mer motivert, andre perioder er man mindre motivert. Det er bare sånn livet er. Men jeg tror også dette har med mørketida å gjøre. At vi nå, når jeg lager denne videoen 13. desember, går inn i den mørkeste delen av året. Og da tror jeg altså at de aller fleste, egentlig alle, vil føle mørke på en eller annen måte. Det er umulig å ikke bli påvirket. Så jeg klarer meg egentlig fint i mørketida, men jeg kan merke litt, sånn som nå, at motivasjonen kan gå litt nedover. Jeg har mindre inspirasjon. Jeg har mindre lyst til å lage videoer. Jeg har mindre lyst til å gjøre ting generelt. Jeg synes arbeidet mitt er tyngre. Jeg jobber med en PhD, et doktorgradsprosjekt. Det synes jeg er tyngre på denne tida av året, i desember. Og det har litt med at sola går opp klokka 9, og så blir det mørkt igjen klokka 3. Så det er veldig lite sollys, og den tida det er sol, så er man på jobb inne i et bygg. Det er umulig å få D-vitamin, ikke bare fordi det ikke er nok sol, men fordi sola ikke går langt nok opp. Fordi vi er så langt nord her i Norge at det er umulig å få D-vitamin fra sola. Så dette gjør at vi får mindre energi. Mindre sollys gjør at man får mindre energi, man har mindre D-vitaminer, og da er det vanlig at man kan bli, sånn som jeg føler meg nå, litt mindre motivert og mindre inspirert enn jeg kanskje til vanlig er, og som jeg pleier å være på høsten. Så for min del så er høsten min kanskje mest produktive tid, der jeg har mest energi, og så er vinteren den tiden av året jeg har minst energi. Så for meg så varierer energi med årstid. Selv om det også selvfølgelig blir påvirket av andre faktorer. Så nå holder jeg på å røre litt. Dere kan se her. Skal vi se. Sånn. Så det er helt vanlig at man blir påvirket av mørke. Så nå tenkte jeg at jeg kunne komme med kanskje mine tips. Det er ikke sikkert at disse tingene hjelper alle, men det hjelper i hvert fall meg. Og jeg tenkte å begynne med å kose meg litt. For jeg synes at det er viktig å kanskje være litt snill med seg selv på denne tida. At man tenker at det er helt naturlig å ha mindre energi, og at det er lov å for eksempel lage seg litt deilig kakao
på en kveld som dette her, og kose seg med en kopp med varm sjokolade. Så det er en ting, men man kan ikke bare være inne og kose seg. Så for min del så er det også viktig å komme seg ut. Komme seg ut litt i kulda, gå på tur, ta en joggetur, trene, bruke energi. Det synes jeg er utrolig beroligende. Og for å være ærlig, så hadde jeg aldri klart å lage denne her videoen hvis jeg ikke hadde tatt en joggetur nå nettopp. Så nå nettopp så var jeg ute og jogga med Balto. Skal vi se. Dere ser han kanskje der. Han er sliten etter joggeturen. Ligger der og ja, han er søt. Så vi jogga sammen. Han elsker å løpe med meg, så Balto har det bare bra. Så vi pleier å løpe litt, altså hele året, men jeg synes at det er ekstra viktig å holde seg i aktivitet på denne tida av året. Og så liker jeg, hvis jeg har mulighet til å ta en litt lengre pause, og det har jeg siden jeg er så heldig å styre arbeidstida mi selv, siden jeg driver med et doktorgradsprosjekt, så har jeg muligheten til å gå ut midt på dagen og få litt lys, litt sollys i løpet av dagen. Og det synes jeg er utrolig fint, og det hjelper mye. Og så er det viktig for meg å sove nok, og sove minst 8 timer, og gjøre det ganske jevnt i løpet av hele uka, at jeg sover nok og godt. Og så, selvfølgelig, så må man ha denne her, tran. Så jeg tar alltid en skei med tran. Dette er fiskefett, som har masse D-vitaminer. Så jeg tar tran, og så spiser jeg mye fisk. Feit fisk, som for eksempel laks, og ørret, og makrell, og sild, og sardiner. Kjempebra fisk å spise, siden det har høyt innhold av fiskefett, og derfor er en naturlig kilde til D-vitamin. Og så, noe jeg liker personlig på denne tida, er å høre på trist musikk. Og det er sikkert ikke et tips som passer alle, men for min del så elsker jeg å høre på veldig trist musikk, sånn gråtemusikk. Ikke fordi jeg er lei meg, men fordi det faktisk kan få meg til å tenke og reflektere, og jeg synes det er veldig fint faktisk å høre på trist musikk. Og jeg er en ganske positivt fyr, sånn generelt, så det kan kanskje være litt overraskende at jeg elsker trist musikk, men kanskje det er for å få en balanse, at jeg er så positiv til vanlig, så må jeg ha trist musikk for å få en balanse. Men jeg er veldig glad i trist musikk. Jeg synes det kan være inspirerende og veldig fint. Og så selvfølgelig, vi er i desember, det nærmer seg jul, så jeg liker ofte å kose meg med julemusikk, masse julelys, kanskje tenne noen stearinlys, altså tenne lys, og gjøre det skikkelig koselig, eller se på alle de koselige lysene ute, og vel, se en julefilm, eller ja, rett og slett kose seg litt i jula. Så det, og ja, en siste ting som er veldig viktig, å holde det sosiale oppe, altså at man treffer andre mennesker, snakker med andre mennesker,
være sosial og opprettholde det sosiale. Selv om man har mindre energi, så det viktig at man fortsetter å gjøre sosiale ting også på denne tida av året. Men det bare mine tips og tanker. Og for å si det sånn, vi blir alle påvirket av mørke og mørketid. Men selvfølgelig, hvis man bor lenger nord i Norge, der sola ikke engang går opp, så det mye tyngre med mørketid for alle. Og det gjelder jo lenger nord man bor. Og så blir vi veldig ulikt påvirket av mørketida. Så mørket påvirker oss ikke på samme måte, og det som fungerer for noen, fungerer kanskje ikke for alle. Og det viktig å kjenne seg selv, og oppsøke hjelp hvis man trenger det. Og det noe som heter vinterdepresjon for en grunn. Det legitimt, og det også lov å oppsøke hjelp, selvfølgelig. Så det var alt for denne videoen. Snart snur sola. 21. desember den mørkeste dagen, og etter det så snur sola, og da blir det litt lysere hver eneste dag. Så det bare å glede seg, og kose seg i mørket også, selvfølgelig. Ok, ha det bra.